som den erfarne og dyktige youtuberen som jeg er, så har jeg glemt at det blir mørkt på kveldene, og at det egentlig ikke er lurt å prokrastinere og filme disse videoene helt til kvelden på høsten. Fordi vi har nå tredd inn i måneden oktober, som er årets mørkeste måned. Det kommer til å bli mørkere for hver dag som kommer, og det er derfor jeg beklager på vegne av denne videoen at det er litt dårlig lys. Jeg vet ikke helt hvor dette året gikk, men jeg er i hvert fall her med den 10. bullet journal-videoen for i år. Og i morgen på egen nettside så slipper jeg faktisk bok nummer 3, så den spennende høsten som jeg snakket om så lenge er endelig her. Men imens vi venter på at den nye boken slipper, så tenker jeg bare å sette i gang med denne videoen. Den er veldig vanlig satt opp. Vi starter med å gå gjennom måneden som har vært. Så går vi videre til oktober-setupet. Jeg skal prøve å tegne et setup jeg lagde for 3 år siden. Og helt til slutt så går jeg gjennom min egen bok og hvordan man fyller ut den. La oss starte å snakke om september som nettopp har vært. September-setupet mitt i boka er tegnet av min gode venninne Julie, som claimer at hun ikke kunne tegne i det hele tatt. Men som dere ser så ble setupet kjempebra. Jeg følte det var en veldig fin video, for det er mange av dere som sender meg meldinger og sier at dere ikke kan tegne, og derfor ikke kan drive med dette, men dere kan det! Etter forsiden så kommer vi videre til kalendersiden, og denne måneden her har gått fullt og helt til planlegging og behind the scenes jobbing, som har vært veldig kjedelig, for jeg har ikke delt med dere. Jeg har gjort så mye jobb som ikke syns på sosiale medier, så det ser ut som jeg ikke har gjort noe jobb denne måneden. Men i morgen, som jeg nevnte i starten av videoen, så slipper alt. Det er ikke bare min vanlige bullet journal som slipper i morgen, det er mange tilleggsprodukter. Og det er bare starten, for vi kommer til å lansere nye produkter gjennom hele neste år. Og jeg er veldig glad for å endelig dele det med dere, og invitere dere inn i dette bullet journal-universet som jeg har ønsket meg helt siden jeg startet. Bare en natt til med søvn. Over til neste side, så kommer vi til min mood-side, og her ser dere at humøret har svinget litt opp og ned, men det har for det meste gått i produktiv eller glad, så dette har vært en superbra måned. Det har vært en av de bedre månedene i år, og jeg håper dere virkelig har hatt det like bra. Over på høyre side så kommer vi til min playlist-side med mine 4 favorittlåter denne måneden. De 4 låtene som har utnevnt seg for meg denne måneden, det er Abstinenser, This is the Life, Everybody Gonna Love Somebody og Ungåli. Over til neste side så kommer vi til mine mål for september, hvor det første målet det er å designe ferdig alle produktene, det har jeg gjort. Neste mål det var en ny YouTube-banner, det har jeg med på kanalen hvis du ikke har lagt merke til det. Veldig godt å fornye kanalen bittelitt, nå som det er sikkert 2 år siden jeg har fornyet den. Målet mitt var å passe 4 videoer, det ble bare 3, så det er ikke klart. I motsetning til det neste målet, det har jeg faktisk klart. Jeg har klart å poste mer på Instagram. Jeg har lenge følt at det ikke er en verdig profil å følge på Instagram, for at jeg poster så sjeldent. Men etter denne måneden så føler jeg at jeg har klart å legge litt mer verdi i denne Instagrammen. Pluss at jeg har laget en helt ny Instagram for mitt nye brand, som åpner i morgen. Der alle fremtidige nyheter kommer til å komme først. Så Instagram har jeg vært ganske god på denne måneden, om jeg får si det selv. Og siste målet, det er en presis bullet journal-video, og jeg håpet egentlig å kunne krysse ut dette punktet, men det har jeg ikke klart. I dag er det 3. Men mens vi snakker om videoer, så tenkte jeg å gjøre en liten video-recap fra denne måneden. Helle konfirmerer seg på søndag. I dag er det onsdag, og vi har mye på planen som skal bli gjort før søndag. Jeg husker min konfirmasjon som noe veldig spesielt, så jeg håper og ønsker at Helle får samme opplevelse. Så jeg tenkte å legge inn litt ekstra gear denne uken for at det skal gå opp og bli kjempebra. På planen så er bordkort. Jeg må pynte den lille bråkmakeren jeg har her. Fikse håret til Helle. Og lage ferdig hennes konfirmasjonsvideo, for det er jeg som har fått ansvaret for å lage hele bildepresentasjonen. I dagens video så skal jeg vise hvordan jeg enkelt løser opp floker, gå gjennom hårhistorien min og gamle bilder, hvordan og hvorfor jeg har så langt hår, dusjrutine og produkter jeg bruker, og helt til slutt mine go-to hårfrisyrer. Videre så pleier vi å komme til min bilderecap, men her er det faktisk alt for mange bilder denne måneden til å bare ha én side, så jeg har lagd 3. Den første siden det er dedikert til Helles konfirmasjon, som var 12. september. Det var årets fineste dag, den var bare helt perfekt fra start til slutt. Neste side er dedikert til min nyskapte brand og nettside, med bare litt behind the scenes bilder fra shoot og så videre. Dette er uten tvil noe av det største jeg har gjort karrieremessig så langt, så jeg ønsket å ha en liten minneside for det. Og over til den aller siste bildesiden, som jeg velger å bare kalle september generelt. Her er det høstfarger, skriving av bordkort, mye som er klippt, jeg som er klippt, og litt generelle bilder jeg synes passet inn denne høsten. Litt bedre lys, og vi kommer nå videre til andre kapittel for denne videoen, nemlig oppsettet for oktober. Og tema for oktober, det er inspirert av en oktobervideo som jeg lagde for 3 år siden, i 2018. Tema den gangen, det var svart-hvit månetema. Men for å fornye det litt, så har jeg valgt fargene mørkeblå og gull. Jeg hadde en litt restepapir etter en bursdag for litt siden, som jeg tenkte var fint å få brukt opp. Og det jeg dermed ikke tenkte over, det er at dette gullpapiret er
er som et speil. Så resten av videoen så kommer dere til å se litt sånn awkward speilbilder av meg i dette gullpapiret. Hadde jeg visst dette på forhånd, så hadde jeg kanskje smilt litt mer, men da får dere bare nøye dere med et litt konsentrert ikke-smil. Jeg starter med å tegne opp forsiden, og forsiden jeg lagde for 3 år siden, den ser slik ut. Jeg bruker litt hjelp fra blyant på alarmen min for å lage en fin sirkel, og jeg tegner alltid opp med gråblyant før jeg går over med den hvite tusjen etterpå. Og så har jeg ommoblert forsiden litt, sånn at den ikke er prikk liksom den jeg lagde for 3 år siden. Men med mange av de samme detaljene og samme tegneteknikk. Og når jeg var ferdig med det, så syntes jeg fortsatt at siden var litt tom, så jeg bare begynte å fylle inn med blomster. Det ble på en måte en liten remix av forsiden jeg lagde for 3 år siden. Over til neste side så kommer vi til det som skal bli min månedlige kalender. Og min månedlige kalender for 3 år siden som jeg tar inspirasjon fra, den ser slik ut. Så jeg starter bare med å lime inn bakgrunnsfarger og tegner opp rutenettet mitt, som senere skal få datoer. For så å begynne å legge inn detaljer som også var på tegningen min for 3 år siden. På setup jeg tatt inspirasjon fra, så bruker jeg veldig, veldig lang tid på å tegne disse månefigurene helt ned i høyre hjørne. Men i år så har jeg funnet noen sirkelformede gulklistermerker, så jeg bare limer inn de på samme plassering som tidligere. Jeg føler at årets setup er på en måte en forenklet versjon av den jeg lagde for 3 år siden. Du trenger ikke like mye tegneskills for å gjenskape den her. Videre over på neste side så kommer vi til det som skal bli min moodside, og slik som moodsiden ut for 3 år siden. Jeg skal forestille en måne, og med samme teknikk som jeg brukte på forsiden, så bruker jeg bare koppen min til å tegne rundt med en gråblyant for å få en perfekt sirkel. Så går jeg forsiktig over med en tusj etterpå, og sirkler er veldig vanskelig å tegne. Det er på en måte en ting som aldri egentlig blir helt perfekt. Men så er jo også det litt av skjermen av bullet journaling. Det er ikke helt perfekt, og det trenger ikke å være det heller. Inni månen så tegnet jeg bare opp 31 røtter, som passer til hvor mange dager det er i oktober. For så å klippe den ut og lime den inn. Og videre her kommer jeg til å gjøre en liten feil, for at jeg skriver mood tracker på siden, og bruker god plass til å tegne inn detaljer, og jeg koser meg veldig med å liksom gjøre denne siden fin, uten å tenke over at jeg mangler bokser med humør, som er hele grunnen til at en mood tracker fungerer. Så jeg kommer til å måtte lime inn en liten post-it-lapp på denne siden her, slik at den blir brukende denne måneden. Over på neste side så kommer vi til min playlist-side, og dette er en side jeg ikke hadde med i starten når jeg drev med bullet journaling, så her har jeg ikke noe eksempel å gi dere på tidligere. Det denne siden ble brukt som for 3 år siden, det var bare en liten tegning, så den ser sånn her ut. Og hadde jeg hatt litt mer tid og tålmodighet enn måneden, så hadde jeg recreatet denne tegningen også, men det får vi ha til gode. Så det jeg ender opp med å gjøre for playlist-siden, det er bare å lime inn et gullpapir og 5 blå lapper, hvor den ene lappen er satt av til overskriften. Og så legger jeg inn litt detaljer, og så er vi done! Over til siste del av denne videoen, nemlig en liten gjennomgang av min egen bok. Nå er det ikke veldig mange måneder igjen å vise denne boken her, og boken for neste år den slippes jo i morgen, så denne boken her den er snart pensjonert. Tema for oktober i boken min, det er internettet. Etter forsiden så kommer vi til månedskalender, og her skriver jeg bare inn planene for denne måneden. På siden som kommer etter så kommer vi til en moodside med masse forskjellige små mapper. Måten man fyller den inn på, det er bare å velge forskjellig humør nederst på siden, og velge en farge til hvert humør eller et mønster. Og så fargelegger du bare mappene ut fra hvordan månen går. Og man trenger ikke å velge én farge på én dag, for at gjerne så forandrer humør seg i løpet av dagen, så du kan for eksempel dele mappen i 2, 3, eller 4 hvis du har vært veldig modig. På siden ved siden av så har vi en playlist-side, og her er det plass til 4 låter, eller 8 hvis du skriver litt tett. Du kan også bruke den til podcaster, filmer, serier, hva enn du vil tracke, som har vært veldig bra denne måneden. På neste side så kommer det til 2 kolonner som kalles mål og minner. Mål er ganske åpenbart hva som skal stå her. Her skriver du ned dine mål for måneden. Kanskje det er små mål som bare kommer seg til senga, eller store mål som må levere en eksamen. I kolonnen under dermed som kalles minner, her er det litt mer frie tøyler. Her kan du lime inn bilder, du kan skrive om ditt favorittminne, du kan skrive inn en quote, eller tegne en tegning, eller kanskje lime inn et høstblad, for at nå er høsten fullt i gang. Videre så kommer vi til alle de 100 ukesidene. De er veldig like
uke, og det er veldig mange av dem. Her har du en kolonne for hver eneste dag til å gjøre egentlig hva enn du føler for. Her pleier jeg å skrive inn handleliste, to-do-liste, middagsplanlegging, planer jeg har med venner, tidsfrister, et godt minne, tegninger. Eller hvis du ikke føler for å fylle noen ting den dagen, så trenger du ikke det heller. Helt fri tøyler. Videre så kommer vi til den aller siste siden for oktober-setupet, og det er en blank tosider. Igjen. Hva som helst her. Her pleier jeg å lime inn bilder. Du kan lage en høstbucketliste, en karakteroversikt, skrive om høstferien din, eller hvis du ikke har ideer i det hele tatt, så kan du lime igjen denne siden, slik at du ikke har noen tomme sider i boka. Og med det så har vi egentlig gått over alt jeg tenkte å snakke om i dag. Tusen hjertelig takk for at du har sett på videoen helt til nå. Jeg håper virkelig den har falt i smak, og at du har fått litt inspirasjon for å starte oktober med masse energi. Jeg håper du har en strålende fin morgen, kveld, ettermiddag videre, uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg kanskje at vi ses på lanseringen i morgen. Vi snakkes!